Hallo. Jeg har fått mange spørsmål om jeg kan snakke om for og til. Til eller for. Veldig mange av dere blir veldig usikre på hvilket ord dere skal bruke. Jeg tror det er fordi på ditt språk så er disse to ordene bare ett ord. Mens på norsk så er det forskjellig. Forskjellig betydning og forskjellig hvordan vi bruker disse ordene. Jeg skal gi deg noen eksempler nå i denne videoen, slik at du kanskje kan forstå det litt bedre. Jeg begynner med til. Til er hvis jeg har en ting, for eksempel, jeg har en ting som jeg gir til deg. Fra meg til deg. Eller for eksempel, jeg har en tusj. Jeg gir tusjen til deg. Fra meg til deg. Det trenger ikke være bare ting. Det kan også være for eksempel, nå snakker jeg norsk, og jeg gir forklaring på preposisjoner til deg. Fra meg til deg. Ok, så vi kan si at vi bruker til når vi snakker om fra A til B. Det kan være et sted. Det kan være ting som kommer fra et sted til et annet sted, eller fra en person til en annen person. Jeg gir penger til deg, altså penger fra meg til deg. Ok. Vi kjører fra Oslo til Ås. Da er det fra Oslo, det er fra A til Ås B. Fra A til B. Er denne telefonen til meg? For eksempel, det ringer. Jeg hører det ringer. Og så sier noen, Karense, det er telefon til deg. Og da kan jeg spørre, er denne telefonen til meg? Og da betyr det fra den som ringer. Til meg. Telefonen kommer fra en person, og telefonen kommer til meg. Skjønner du det? Fra A til B. Og jeg kan si, her er en kopp te til deg. Vær så god. Da kommer den fra meg til deg. Jeg kan ikke si, jeg hører mange si, her er en kopp te for deg. Det er feil. For den kommer fra meg til deg. Her er en kopp te til deg. Ok? Og nå for eksempel gir jeg deg råd. Råd betyr tips. Eller forklaring på hvordan du skal bruke disse preposisjonene. Du får råd fra meg til deg. Informasjon fra mitt hode til ditt hode. Og informasjon er ikke en ting. Jeg kan ikke holde informasjon. Ikke sant? Men det er et substantiv allikevel. Så er det noen andre alternativer også. For eksempel med verb i infinitiv. Da er det mange typer. Jeg har noen her. Flink til å. For eksempel, han er flink til å spille fotball. Hun er flink til å snakke norsk. Flink betyr at man gjør noe veldig bra. Flink til å spille fotball. Spiller fotball veldig bra. Du er flink til å danse. Kanskje, jeg vet ikke. Og så kan vi bruke med substantiv. Vi bruker for eksempel, vi bruker glass til å drikke av. Vi bruker ski til å gå på skitur. Vi bruker krydder i maten til å kjenne en god smak. Så vi kan putte det med at vi bruker ting. Vi bruker sengen til å sove i. Vi bruker sofaen til å sitte i. Med substantiv kan jeg også si, for eksempel, hva spiser du til lunsj? Hva spiser du til lunsj?
Til lunsj spiser jeg salat og brød, for eksempel. Ok, hva spiser du til frokost? Til frokost spiser jeg yoghurt og frukt, eksempel. Du kan ikke si, hva spiser du for frokost? Det er feil. For eksempel, boka er til klassen. Jeg har en bok. Det er fra meg til klassen. Fra meg til klassen. Fra A til B. Vanskelig? Litt, kanskje? Det var den, og så har vi for. Da skal vi se litt på den. Da er for, da bruker vi for å snakke om grunn. Altså hvorfor vi gjør noe. Hvorfor vi gjør noe. Jeg spiser sunt. Jeg spiser sunt. Det betyr spiser bra mat med mye vitaminer og mineraler. For å være frisk. Frisk betyr ikke syk. Så på alle sånne setninger, da kan jeg spørre hvorfor. Hvorfor spiser du sunt? For å være frisk. Det er grunnen. Hvis jeg skal bruke fordi, må jeg si fordi jeg vil være frisk. Men nå gir jeg bare grunnen. Hvorfor lærer du norsk? For å få jobb i Norge, for eksempel. Hvorfor sitter du på den stolen? For å slappe av. Det er grunnen. Hvorfor studerer du? For å bli bedre. Ikke sant? Du vil bli bedre i norsk. Og du studerer for å bli bedre. Så er det noen faste uttrykk. Uttrykk som vi, de er bare sånn. Å bestemme seg for. Å bestemme seg for noe. Jeg bestemte meg for å kjøpe en ny bil. Han bestemte seg for å reise i morgen. Å ha behov for betyr at jeg trenger noe. Jeg har behov for mer norskundervisning. Jeg har behov for litt fri. Jeg har behov for en ny jakke. Jeg har bruk for. Det er noe jeg også trenger, noe som jeg vil bruke. Jeg har bruk for mer grammatikk. Jeg har bruk for den sofaen som du ikke trenger. Så, å være glad for, da kan jeg igjen spørre hvorfor. Hvorfor er du glad? Jeg er glad for min mamma kommer i morgen. Jeg er glad for huset mitt. Og så kan vi bruke det for at. Jeg er glad for at du ser på denne videoen. Vi er glade for at det snart er vår, ikke sant? Å være lett for, det betyr at det ikke er vanskelig. Det er lett for norske folk å snakke norsk, fordi vi er norske. Det er lett for sønnen din å spille fotball. Fordi han er god til å spille fotball. Ok. Grammatikk er lett for meg. For eksempel. Å være redd for noe. Da er jeg stressa og... Å, nei. For eksempel... det kommer en slange. Anaconda, eller kanskje en pythonslange. Nei! Jeg er redd for slanger. Jeg er redd for slanger. Ok. Litt mer om for. Nei, ikke den. Nå tar jeg feil. Vet dere hva? Det går rundt for meg. Det går rundt for meg. Det betyr at det er litt mye. Å være vanskelig for. Her er det en vanlig feil som veldig mange gjør. Det er vanskelig for meg. Det dere sier, 90%, dere sier, nei, det er vanskelig til meg. Jeg forstår ikke norsk, det er vanskelig til meg. Feil. Det er vanskelig for meg. Dette er et uttrykk, du må si med for.
Norsk vanskelig for meg. Grammatikk vanskelig for meg. Så kan vi bruke for og adjektiv. Buksa for stor. Her betyr det ekstra. Ekstra. Buksa ekstra stor. Buksa for stor. Lønna for lav. Lønna betyr penger vi får fra jobb. Lønna for lav. Jeg vil ikke jobbe der. Lønna for lav. Når vi argumenterer, dette spesielt for B1, B2. Når man skal argumentere i en tekst, for eksempel, da sier man for det første, bla bla bla, for det andre, bla bla bla, for det tredje, for det fjerde, i en B1-tekst, B2-tekst. Bare helt til slutt, vanlige feil, feil som jeg hører veldig ofte, som feil og ikke riktig, og ikke bruk dette her, ok? Vanskelig til meg. Feil. Hva har vi for middag? Hva har vi for lunsj? Det feil. Hva har vi til middag? Middag substantiv. Da må vi bruke til. Jeg gruer meg for eksamen. Det feil. Grue seg betyr at du nervøs, stressa. Jeg gruer meg til eksamen. Eksamen substantiv, ikke sant? Han studerer til å bli flink i norsk. Det feil. Fordi her en setning som jeg kan spørre hvorfor. Hvorfor studerer han? For å bli flink i norsk. Alle setninger der jeg kan spørre hvorfor, da må du bruke for i svaret ditt. Hvorfor ser du på denne videoen? For å forstå forskjellen mellom til og for. Kanskje? Ikke sant? Så dette til og for. Mange har problemer med det. Men det lett for meg å forklare til deg. Ok? Og jeg håper det ikke så vanskelig for deg nå lenger. Lykke til, og prøv å snakke riktig. Ha det!